Å, fy faen. I helvete. Nei. Nå bare brister det været. Faen. Fy faen. Fy faen. Faen, nå håper jeg filmer. Gjør det. Herregud. Kilos fisk i det lille hølet der. Er det mulig det? 1005 gram. Fy faen. Det er helt rått. Se det hølet. Jeg har fått kvota mi for en dag. Hvorfor er flue? Fy faen.